Takk, dere får klappe mens dere kan. Det er sant, jeg jobber ufortørnt for å få mer private innslag i offentlig sektor. Og da bruker vi mange hjelpemidler. Jeg har til og med laget noen sånne piller mot privatallergi. Jeg glemte å ta med til deg, for jeg tror du hadde trengt en stor dose. For jeg synes du var veldig ensidig. Og det var ikke, i hvert fall ikke riktig alt det du sier, men det er en annen sak. Jeg tror, altså, jeg representerer da NHO Service, som er den tredje største landsforeningen i NHO. Våre medlemsbedrifter kjennetegnes ved at de er veldig arbeidsintensive. De er typisk sånne som utfordrer offentlig sektor på å kunne gjøre en del tjenester som offentlig sektor gjør i dag. Og vi er også veldig preget av å være gründerbedrifter. Så selv de største konsernene hos oss er gjerne bedrifter som i utgangspunktet har startet som gründere. Og det er vel ikke noe område som ligger mer til rette for kvinnelige gründerbedrifter enn helse- og velferdsmarkedet. Og det er veldig rart når man går ut og så sier at man etterlyser mer klima for kvinnelige gründere, og så prøver man å slå ned enhver som prøver å gjøre noe på det området som de virkelig kan noe. En del av våre bedrifter har altså blitt etablert av kvinner, sykepleiere og andre som har sagt opp sin trygge jobb i kommunen. Og så har de hatt så tro på at de skal få utfolde seg med sine tanker og kompetanse, at de har pantsatt hus og så videre for å realisere dette. Og det er det som er riskkapital. Det er det stikk motsatte av å søke seg en trygg jobb i kommunen, og tro at det samme hva man gjør, så har man jobb resten av livet, og større pensjon enn de som jobber i privat sektor, og gjerne høyere lønn etter hvert også. Så jeg er helt sikker på at hvis vi skal redde velferds-Norge, så må vi ha en blanding av privat og offentlig sektor. Jeg tror monopolet står for fall, og jeg hører ikke noen sted hvor man har lagt ned monopoler, sånn Televerk eller SAS som hadde monopol på ruter og sånn, at folk i dag etterlyser å få det tilbake. Men jeg tror man er veldig konservativ, og jeg tror man undervurderer hvilken verdi og kraft det ligger i oss å tenke annerledes, jobbe smartere og så videre i tjenestesektoren. Det virker som liksom, vi omfavner industrien som liksom har vært så flink og kunne konkurrere til tross for høye lønninger, så klarer de internasjonal konkurranse. Men i helse-, omsorgs- og tjenestesektoren så fremstiller man alle folk som det er liksom mer kveg, altså, uten egen evne til å tenke og få utvikle seg. Og det er der jeg tror de private er mye flinkere enn det offentlige, og det er å se på sine ansatte som en ressurs. For våre bedrifter må nemlig vinne to markeder. De må vinne selvsagt kunden, men det er ikke noe vits i å vinne en kunde hvis du ikke har gode ansatte. Derfor så må du vinne begge de to markedene, og da sier det seg selv at særlig på områder som sykepleier og så videre, hvor det er meget oppegående personer, og de er etterspurt, det er mangelvare, så velger ikke de å gå til våre private bedrifter hvis de syns de hadde hatt det bedre i offentlig sektor. Men det svenske sykepleier tenker jo helt annerledes. De sier vi må ha mangfold, vi må ha mange som konkurrerer om våre medlemmer. Det er da vi får opp lønningene, det er da vi blir attraktive. Ikke ved å mure oss inn med en sånn kinesisk mur i offentlig sektor. Offentlig sektor har fått leve så vernet og så lenge, at derfor så har det akkumulert seg veldig store besparelsesmuligheter. Og det er det som kommer frem nå, og det er det vi har analysert for 200 kommuner. Så kan man si at disse beregningene våre er ikke helt riktige, det er mulig det. Det beste måten. Ja, men det som skiller oss fra motparten er at vi har beregninger. Og våre beregninger viser altså at det er 18 milliarder kroner å spare hvis man enten i offentlig sektor gjorde det på samme måte som private, eller slapp private til. Og så har vi 41 000 sykehjemsplasser i dag. Av de så er det 1700 som er konkurranseutsatt. Og det skal dere ha at dere er litt forut for deres tid når dere snakker om å ta tilbake tjenesten. Vi har ikke fått det enda.
Så med hvert fall på de 1700 sykehjemmene så har man allerede spart 230 millioner kroner, som man kan bruke på flere sykehjemsplasser til andre. Gjennomsnittskostnaden for kommunene er 763 kroner per plass, i våre bedrifter 630. 767 i offentlig sektor, det er egentlig et litt galt tall, for det tallet er dratt ned av Oslo kommune, som altså har billigere sykehjemsplasser enn landet for øvrig, fordi de har brukt konkurranseutsetting og også blitt stimulert selv på det området. Det dyreste man har i Oslo er såkalt ideelle organisasjoners drift. Det er dyrere enn kommunen selv. Så jeg i dag et sånn nytt skrekkbilde, og det er at politikerne tror at man må konkurranseutsette. Det har jeg aldri hørt før. Men det er klart, hvis man først konkurranseutsetter, så må man gjøre det på en ordentlig måte. Men jeg tror heller at politikerne forhåpentligvis føler at de er moralsk forpliktet til å konkurranseutsette og bruke midlene på en måte som kommer befolkningen til gode, og ikke la de besparelsene gå tapt som finnes. Trysil kommune fant, det er en veldig rød kommune, veldig dårlig økonomi. De fant ut for 10 år siden at de hadde veldig dyrt renhold. Nå, 10 år etterpå, så satt kommunen seg ned sammen med konsulentfirma, og de konkluderte med at på de 10 årene så hadde ikke skjedd noe som helst. For 5 år siden hadde de kjøpt et dataprogram som de ikke har lagt inn data i, og så hadde de kjøpt noen renholdsmaskiner som de ansatte ikke ville bruke, og i dag har de en skyhøy kostnad til renhold. Skal man si, er det riktig hvis kommunen ikke klarer å være en profesjonell renholdsaktør, at de skal drive med det selv, når det kunne vært satt bort til andre, og man kanskje hadde fått en kvadratmeterpris i året på under 200 kroner, og i dag betaler man 340 per kvadratmeter. Det er mange millioner for en kommune som snart er under administrasjon, hvis det ikke er det allerede. Så vi har hevdet at dagens offentlige tjenesteproduksjon er tåkelagt. Og det kjenner uttrykket at den som går ut i tåka uten å ha noe mål, kan ikke gå seg bort. Og det føler jeg liksom har vært veldig greit. Når vi kommer med tall, så sier man det er feil, men man har ikke tall selv. Og jeg ser jo mange politikere, vi har kontakt med masse lokalpolitikere, de sliter fælt med å få greie på hva koster tjenester i vår kommune, og hva slags kvalitet er det på den. For det er ikke tradisjon for å beskrive tjenestene og måle hva dette koster. Og derfor så sier man at da kan man heller ikke konkurranseutsette, for vi vet jo ikke hva vi driver med, sa man i Rygge, så da kan vi ikke be om pris på det. Men det er altså en nødvendighet, mener jeg, uansett at det offentlige, akkurat som private, må ha kontroll med hva man utfører. Nei, det gjør jeg ikke, fordi at hun fikk minst et kvarter. Okay. Og jeg synes ikke at hun skal ta min tid når det er 2 damer og 1 mann. Ok, 2 minutter til da. Nei, 5. 3,5. Ja, jeg har respekt for fagbevegelsen. Vi har 15 tariffavtaler, vi forhandler mange, og det er mange tøffe tak, og jeg mener fagbevegelsen har en veldig klar rolle. Men jeg synes det blir veldig galt hvis fagbevegelsen begynner å overkjøre de politisk valgte, men det som jeg kaller nesten helseblitser, altså når det er møte i kommunestyret, og de skal gjøre et vedtak som fagbevegelsen ikke er enig i, så stiller de opp utenfor med fakler og skremmer vett av folk, så de snur omgående. Det er ikke noe demokrati, så det har jeg sagt til politikerne. Dere må ta tilbake de folkevalgtes rolle, om dere liker det eller ikke. Og så skjønner jeg ikke at det er galt å tjene penger på å være dyktig i helse- og velferdssektoren. Alle andre områder så er det jo greit, og er det noe vi trenger så er det mat. Altså man sier at man skal ikke tjene penger på andres elendighet. Herregud, hele helse-Norge er jo basert på elendighet, og leger og sykepleiere, alle skal jo ha sine lønninger, og de bedriftene som er dyktige på dette området må selvsagt tjene penger. Men det som regulerer det i privat sektor, det er at vi har konkurranse. Og derfor så er det så liten fortjenestemargin, hvis dere ser på det i de private helsetjenestene, at jeg pleier å definere det som en avart av frivillig sektor.
Etterpå? Ja, det jeg ikke sikker på, for det så mange der oppe, så jeg beholder det. Men husk det, privat sektor skal ikke være en blåkopi av offentlig sektor. Vi skal ikke ha samme tariffavtale, vi skal ikke drive på samme måte, men vi må selvsagt være attraktive overfor arbeidstakerne, sånn at vi får de gode arbeidstakerne. Og vi har analysert den besparelsen som vi mener finnes på denne sektoren. 90% av den besparelsen går til det offentlige, 10% til de som utøver dette. Vi har sett på hva skyldes besparelsen, og der er det 13% av den besparelsen som skyldes lavere pensjonskostnader i det private. Det er 10% som skyldes at vi har mye lavere sykefravær, men det er 58% som går på at man er flinkere til å organisere arbeidskraften. Og det synes jeg vi har fått veldig gode eksempler på en senere tid med vikarbyråer og nordsjøturnuser og alt mulig, at det å være flink med å lage hele stillinger og flink med turnusplaner, det er en kunst, det er fakta, et fag. Det har vi sett i mange av de andre bransjene våre. Man skal ikke undervurdere det. Så du kan surre mye rundt med fastlønn uten at du skaper så mye tjenester. Så da skal jeg nesten gi meg der. Jeg skal bare si at det finnes også litt mer balanserte krefter etter hvert, sånn som blant annet Forbrukerrådet, som begynner å etterlyse litt mer saklighet i debatt om hva er bra med privat og hva er bra med det offentlige. Og jeg synes vi skal ha både privat og offentlig sektor. Og så tenkte jeg skulle stjæle en bok her, ta tilbake. Den er min. Nei, du skal få den. Nei, da skal jeg ikke ta den, men takk for meg så langt. Takk til mannen med tall. Han fortjener...